Duellen er over for i år. Vi har nettopp rappet hele driten, og laget mitt vant overlegen seg. Yeah! Yes! Da skal jeg spille. Ja, det tror jeg ikke vi rekker nå, så vi skal konkurrere om premien, så jeg mener vi må ta det senere. Altså. Ja. Men kom bort en dag senere. Skal jeg spille? Ok. Jeg har masse spill på kontoret. Sånn. Ja, da ringer du meg. Yes, skal jeg gjøre. Jeg ringer deg. Mitt lag har nettopp vunnet hele duellen, og nå skal vi konkurrere om hvem som får den skinnende aluminiumsnesten i premie. Og det skal vi gjøre med Muscle March. Et spill på Nintendo Wii som snakker ganske bra for seg selv, egentlig. Så vidt jeg husker da, så må man pause med musikken, altså med de som løper foran deg. Du må da pause for å komme gjennom veggene. Alle har et forsøk. Jeg er helt ny her da, og det er jo ingen som kjenner meg, så det er egentlig ganske kult å ikke bli valgt sist. Da setter jeg faktisk ganske stor pris på. Nå har jeg spilt dette litt før, så jeg visste litt sånn med tactics og sånn, så vi prøvde jo Jeg prøvde jo å få tårnet liksom til å helle mot deres sider da, sånn at det skulle være verre for deg å komme opp. Ja, men dette gjennom skyene her! Ja, du, dette gjennom skyene! Ja, men i helvete da! Masse plasser der og... Noen plasser gikk du gjennom skyene, noen gjør du ikke, noen skyene kunne du gå gjennom, noen kan være plattformer. Dine ferdigheter gjennom hele den duelle sesongen her har vært ganske ekstreme. Tusen takk! Jeg har, tror jeg aldri vært borte noen som har tatt nye spill så fort som du har gjort det, og bare tatt kontrollen og fått det til. Thank you! Jeg synes du fortjener den nesten her. Ja! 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 Oh shit! Jeg vant! Da hadde jeg ikke forventet, men jæklig kult! Nå vet jeg egentlig ikke hva jeg skal gjøre. Nå er jeg alt for giret opp, for jeg har alt for stor konkurranseinstinkt. Jeg tror jeg bare setter meg litt ned på. Velkommen til Bakom film. Jeg skal nå spille inn en hysterisk morsom introduksjon til sending 6. Og for å gjøre det så må jeg komme opp på dette telefonskapet, fordi det er absurd. Dette blir på mange måter min Trials Fusion. Vi får se hvordan det går. Jeg har egentlig litt høydeskrekk. Ah!
der er det skittent, så jeg da tar og vasker bort det. Og det er så skittent at jeg tror ikke jeg skal gjøre det. Det er veldig skittent. Det er så skittent. Ja. Se. Drikker du den da? Ja!